Skjøyen skjematisk oversikt over øyet, sånn som det ser ut hvis du på en måte bare kutter det i to på tvers. Og det består jo av ganske mange deler. Noen av dem kan man se fra utsida, og noen kan man ikke se fra utsida. Så hvis vi starter her oppe da, så ser du da en øyemuskel, og du har da muskler festet i hodeskallen. Som gjør at du kan bevege øyet i forskjellige retninger. De er da også festet i selve øyet. Man kan se til siden og opp og ned. Så har vi da, i midten her, så har vi liksom en svær gjennomsiktig sak som kalles for glasslegeme. Det er en slags pose som inneholder celler som er helt gjennomsiktige. De har ikke cellekjerner, så det er helt klart det innholdet som er inni her. Og vitsen med glasslegeme, det er jo da, det er jo ikke laget av glass. Du er satt sammen av masse celler som holder på formen til øyet. Og det er viktig fordi avstanden mellom linsa og den bakerste delen av øyet må være helt riktig hvis man skal ha godt syn. Så er det sånn at øyet er da, det ligger inne i flere lag her, og det ytterste laget er senehinna. Senehinna er sånn hvit hinna som omgir hele øyet. Og innenfor senehinna så finner man årehinna. Det er da hinna som forsyner øyet med blod. Øyet trenger veldig mye blod for å virke. Det er jo et av de mest aktive organene i kroppen til mennesker. Så det finnes da egen hinna inne i øyet som der blodårene er. Så på innsida da av årehinna så finner man netthinna, og netthinna, den bakerste delen av netthinna spesielt, den har massevis av små sanseceller som kan oppfatte lys. De fleste av dem er staver. Kommer tilbake til hva det er. Så det er da tre lag som omgir øyet. Og så da bak i øyet her, så går på en måte, det her kommer jo blodforsyninga inn, og den går ut. Så man har blodårer som går inn og ut her bak. Og omkring de blodårene så ligger alle de bitte små, tynne og veldig lange nervecellene som sender signalene fra sansecellene i netthinna inn i hodet. Altså inn i hjernen. Og alle de nervetrådene samler seg da i en svær bunt her, som kalles for synsnerven. Så alle de signalene som blir mottatt av sansecellene i netthinna, blir sendt ut av øyet via synsnerven. Altså massevis av nervetråder som går tvers gjennom hodet. Og helt bak i hodet til synssenteret. Og i området på netthinna som er rett foran synsnerven her, og der blodårene går ut, så har vi jo ingen sanseceller, så der er vi blind. Og det området der blir da kalt for den blinde flekk, fordi at det finnes ikke sanseceller der som kan oppfatte lys. Og det går an å utføre forsøk som viser at hvert av øynene våre har en blind flekk. Så er det sånn at vi har to typer sanseceller i øyet. Vi har staver og vi har tapper. De aller fleste av tappene, altså de sansecellene som oppfatter farge, de er samlet i et bittelite område her bak. Man kan se det området hvis man åpner opp et øye og ser på det.
Og det området helt gult. Så det området kalles for den gule flekk. Der finnes det veldig mange sanseceller, og mange av dem da tappa, som kan oppfatte farge. Resten av netthinna da, så sitter massevis av bittesmå sanseceller da, og de fleste av dem da stava. De kan kun oppfatte svart og hvitt, altså om det lys, mye lys, lite lys, og de kan oppfatte nyanser. Derfor det sånn at fargesynet ditt, det best rett foran pupillen, altså rett foran øyet. Så hvis du tenkte at det går liksom, lyset kommer inn her, så det bare et lite område her som oppfatter farge veldig godt. Og så det sånn at siden de her stavene ligger fordelt utover hele netthinna, så kan man bruke det til å se stjerner på himmelen. Så hvis du ser opp på himmelen, så kan du oppfatte stjernene i sidesynet ditt. Altså ikke rett frem i skarpsynet, men i sidesynet. Det er også sånn at fargesynet er veldig avhengig av lys, og det er også en av grunnene til at den gule flekken ligger akkurat der den gjør, for da kan vi konsentrere synet vårt om et lite område der det er lys. Og hvis det blir mørkt i et rom, så vil du ikke kunne se fargene så tydelig lenger, fordi det er også sånn at de her tappene fungerer temmelig dårlig når lyset blir dårlig. De trenger mye lys for å virke. Vi har tre typer tapper, og den ene kan oppfatte rød-gul farge. Og den andre kan oppfatte blå farge, og den tredje kan oppfatte grønn farge. Og når alle de her tre sansecelletypene blir stimulert samtidig, så oppfatter vi det som hvitt, det området vi ser. Når ingen av dem stimuleres, så oppfatter vi området som svart. Mens farger, det oppstår hvis to eller flere av dem blir stimulert samtidig. Og da oppfattes det da som farge. Så det da tre sanseceller som jobber sammen for å sende et fargesignal via en nervetråd gjennom synsnerven og inn i hjernen. Og de tre sansecellene jobber da sammen, og de sender da det signalet som den tappen skal sende til hjernen. Noen mennesker har ikke tappa, hos dem så er det sånn at noen av tappene, eller en av tappene, ikke virker ordentlig, og det kan være fordi at de er født sånn, som regel er det grunn. Og da er det enten sånn at de tappene virker ikke ordentlig, eller de er skadet. Og den vanligste formen for fargeblindhet, da, det er rød-grønn fargeblindhet. Og den oppstår fordi du mangler, eller har ikke fungerende tapper av den rød-gule typen. Høres litt merkelig ut, men sånn er det. Det er flest gutter som blir fargeblind. Og det kommer av at den typen fargeblindhet som vi snakker om her, som ca. 5% av guttene har, den er til dels genene for det. Det ligger på Y-kromosomet. Altså det er kromosomet som bare gutter og menn har. Men det er jo også jenter som er fargeblinde, bare at det som regel det er langt færre av dem.
Hvis vi da begynner å bevege oss til den fremste delen av øyet, da, så har vi jo foran senehinna på fremsiden her, så har vi da denne bindehinna, som vi ofte kaller for øyehviten. Det er et ekstra lag som ligger ute på øyet, og inntil regnbuehinna. Foran selve regnbuehinna på pupillen så ligger det en tynn hinne som blir kalt for hornhinna. Og hornhinna er helt gjennomsiktig. Noen få mennesker har litt sånn bulinger på den her, at den er litt sånn bøyd og ikke helt glatt. Og det blir ofte kalt for skjeve hornhinner, og da kan du få problemer med å lese, for eksempel, eller å se ting på litt langt hold. Det går an å vise med bilder omtrent hvordan skjeve, altså synsinntrykket er for folk med skjeve hornhinner. Skjeve hornhinner kan rettes opp med laseroperasjon, men det kan også rettes ganske godt opp med briller eller linser. De fleste mennesker har da ikke skjeve hornhinner. For dem så er ikke det der noe sånt problem. Så lyset, det kommer jo da fra verden utenfor, og så går det da inn mot øyet. Og da må du jo først gå gjennom denne hornhinna. Så er da i området bak hornhinna, så er det et væskefylt rom. Som alle de her delene her er bada i. Og der ligger det man kaller for kammervæsken. Den fyller da det rommet, og den er også helt klar. Og regnbuehinna har vi jo sett på tidligere. Den kan du se fra utsida av øyet. Altså hvis du bare ser på et menneske, ser du regnbuehinna, den farga hinna som er midt i øyet. Og den har da muskler festet på innsida her av regnbuehinna, som kan regulere åpninga på pupillen. Så den har veldig friske farger, men den viktigste funksjonen til regnbuehinna, det er å være den muskelbunten som kan åpne pupillen og gjøre den mindre også. Det hullet som lyset slipper inn gjennom er jo da pupillen, vi har snakket om det før, og bak pupillen så ligger linsa. Og det er den som bestemmer hvor godt vi ser ting, og den linsa er jo ikke noe sånn glasslinse, den er en litt hard geléklump egentlig, som er festet i fibra her nede, så ser det som linsefibre, og også i muskler, som kan endre formen på linsa. Så hvis vi skal se ting på veldig nært hold, så må linsa være ganske rund i formen. Så da slappes de her musklene og fibrene av, og linsa blir rund. Da kan du se ting på nært hold tydelig. Hvis du skal se ting på langt hold, så strammes de her fibrene og musklene opp. Linsa trekkes utover og blir tynnere. Og da klarer du å se ting på langt hold tydelig. Så linsa hos menneskene er da den som bestemmer om vi kan se på nært og langt hold. Og musklene som linsa er festet i, de bestemmer hvor mye det kan strekkes utover og hvor mye den kan klumpe seg sammen. Etter hvert som du blir eldre, så blir denne linsa da, hos de fleste mennesker, litt stivere. Og da blir den vanskeligere å endre formen på. Og mennesker som er over 40 eller borti 50 år og eldre, de har da ofte en linsa som er for tynn til å se godt nok på nært hold. Så
de menneskene som får det her, den her stivheten I linsa, de har da det som kalles for alderdomssyn, altså alderssynssvekkelse. Og de trenger da briller for å kunne se ting på nært hold tydelig. Eller så kan man jo bruke laseroperasjon for å rette opp det. Noen mennesker jo langsynt, noen nærsynt. Hvis du langsynt, uansett om det kommer alder eller ikke, så det fordi linsa di for tynn. Liksom I grunnformen. Og da kan den ikke klumpe seg godt nok sammen til å se ting på nært hold. Hvis du nærsynt, så det sånn at linsa di for tjukk I grunnformen. Og du får liksom ikke strekt noe ordentlig ut godt nok til å kunne se på langt hold. Og begge deler kan man man kan se bedre hvis man bruker linser eller briller. Og det går også an å endre litt på formen på hornhinna og linsa, sånn at synet blir så godt som det kan bli. Det her med laseroperasjoner, det jo av nyere dato, og det jo ikke mer enn 15-20 år siden man begynte med det. I dag det veldig vanlig. Noen mennesker når de blir eldre så får de noe som kalles på grå stær. Og det det at den linsa her blir utydelig. Så det man da gjør hos mennesker som plaga med grå stær. Grå stær det jo sånn at du får linsa blir mørkere og mørkere, og det starter på her oppe og her nede, så det går inn mot midten, og til slutt så har du et lite synsfelt I midten her, som du kan se tydelig på, mens resten grått eller mørkt. Mennesker som har grå stær, de ser nok så dårlig. Og men det går an å gjøre noe med det. Grå stær-operasjonen den går ut på at du rett og slett fjerner hele linsa, og så setter du inn I linsa som lagd av plast. Og det utføres helt rutinemessig nå for tida. Det tar ikke så veldig lang tid heller å få godt syn etter en sånn grå stær-operasjon. Det tar noen uker, du må gå med mørke solbriller, og så kan du begynne å trene deg opp og begynne å se igjen. Hos de fleste så går det helt fint. Det var nå litt om synet og hvordan det virker. Hva det har med øyet å gjøre. Menneskeøyet jo et synsorgan. Når vi sier øye så lyver vi egentlig litt. Fordi, tenk på en edderkopp for eksempel. En edderkopp den har 8 øyne. Og da synes du kanskje at det høres mye ut, at en edderkopp har 8 øyne. Eller at en flue har tusenvis av øyne. Du ser jo det fasettøyene som ser ut som massevis av små prikker som den kan se med. Du synes kanskje også at det mye. Men også kaller vi da våres øye for ett øye, og da har vi 2 øyne. Men det egentlig ikke sannheten. Sannheten at vi har flere 10.000 øyer inne I øyet her. For de små sansecellene som sitter bak I netthinnen her, det dem som egentlig øyene våre. Mens hele øyet, det et synsorgan. Og det synsorganet jobber sammen for å lage et skarpt bilde på netthinnen, som da kan bli fanget opp av sansecellene. De sender sin lille bit av informasjon til hjernen om det bildet
Vi ser bra verden ut.